passer bedre inn for dine grenser og ikke er grensesprengende nok. Du skal tro mye før ørene detter av. Et godt gammeldags uttrykk. Og det skal du få mulighet til nå. Så pass på ørene dine sånn at de ikke detter av i løpet av den neste halve timen. Bønder, fiskere og levende vesener fra nær og fjern, god dagen og velkommen til Grenseløst her på Radio Nova. Det sies at det er mye mellom himmel og jord som vi mennesker knapt nok har fått evne til å forstå. Og det er mange som hevder at mye av det som skjer her på jorda, som vi opplever som fakta gjennom media, bare er et skuespill, eller at det ligger noe annet bak. Hvordan forholder vi oss til informasjon som for noen defineres som utrolig informasjon, eller vanvittig informasjon? Jeg har fått besøk i studio av redaktør Hans Gaarder fra nyhetsspeilet.no, som er i besittelse av mye utrolig informasjon. Velkommen til Radio Nova. Takk for det. Hva er den mest utrolige informasjonen som du sitter på? At det bor mennesker på Venus. Gjør det? Altså, hvordan... Inni Venus. Inni planeten. Ok, hvordan vet du det? Jeg har kilder. Og da finnes det også en del dokumentasjon, også fra militær i USA, og at noen mennesker fra planeten Venus lever på jorden i dag. Oi, det var... Den har jeg ikke hørt på. Hvordan... Hvorfor vet du det? Jeg visste om det lenge, men det tok meg cirka 3 år å trenge gjennom mine egne fordommer, da. Fordi jeg klarte ikke å holde meg til informasjonen jeg heller. Så jeg bare skjøvde det vekk, på en måte.